sammen, og hjertelig velkommen til Big Dan. Mitt navn Fredrik, og i dag skal vi ta og kjøre på med en utfordring. Vi har to forskjellige decks, vi har ett som dyrt, og vi har ett som billig. Jeg superspent, håper du også det, så da, du bare å kjøre på. Så før vi starter videoen, så har jeg sett at deres tilbakemeldinger på topp hver eneste gang jeg legger ut Clash Royale, så ta og så fortsett med det. Husk å legge en tommel opp, og når denne videoen 800 likes, så blir det en ny Clash Royale video i neste uke. Så da skal jeg ta og starte med å vise dere dekkene mine. Dette er det dyre dekket som har en average elixir cost på 6, og det er ufattelig høyt. Vi har Minion Horde, vi har Lava Hound, vi har Wizard, vi har Inferno Tower, vi har Balloon, Pekka, Giant Skeleton og Golem. Dette er selvfølgelig ikke de dyreste kortene på hele spillet, men dette er et veldig dyrt deck som da utfordringen går ut på. Og så over til mitt billige deck, og det ser sånn her ut. Vi har selvfølgelig skeletten som vi skal ta og oppgradere, siden vi har penger til det. Vi har Goblins, Skeleton Army, Rage, Minions, Ice Spirit, Hog Rider og selvfølgelig Goblin Bearer. Jeg tenker å ta og kjøre i gang med to matcher på hvert deck og se på hvordan det kommer til å gå. Så da klikker jeg på battle akkurat nå, og da kjører jeg på. Ok, som sagt så tar vi kjøre på med det dyreste dekket som jeg har nå. Tar og kjører på med en Giant Skeleton som kjører på der, og plasser ut en Inferno Tower som lurer eller som distraherer hans kort. Plasser ut Minipekka som tar selvfølgelig ut Inferno Tower mitt. Det er helt greit, Giant Skeleton skal få til å kjøre på. For nå, vet du, nå er den ut, og så plasserer vi Ballong, og han har selvfølgelig en Ice Ward, nei, Ice Wizard, hva det er, en kalles den der. Ja, noen, i alle fall noen sånne her, I don't really care. Ok, så da skal han selvfølgelig få lov til det. Vi skader den der litt i randet. Den skal få lov til å kjøre på også nå. Vi plasser ut en Pekka, så får våres tårn ta oss jobbe med drage, mens Pekka bare tar og kjører på, gjør sitt løp. Vi får se på hva han kommer til å gjøre. Klarer han å nå seg til tårnet? Det gjør han ikke. Han møter på en Minipekka og noen skeletten. Tar og plasser ut en Wizard for å se om det hjelper litt grann. Det tror jeg absolutt ikke det gjør. Nesten. Det var i alle fall veldig nærme, men Wizarden der får gjort bittelitt skade, og det er helt ok. Så, allerede nå, etter noen sekunder, så har vi gjort det faktisk helt greit. Vi har ikke mistet noen tårn, og vi har ikke kommet oss sånn superlavt i levra eller eliksir eller noe HP på tårnene heller, så det er faktisk supert. Plasser ut en Giant Skeleton der, skal få til å ta ut alle de som er der. Sånn, du får bare ta og kjøre på. Det gjør meg ingenting, for den der Wizarden der, den går ned uansett. Den går ned uansett, fem nå, og bang, der er den ut. Ha ikke en sjans, men nå vet du, nå kjører jeg på med Golemen. Åh, fy flate, det er ikke så ofte jeg bruker Golem, men den her altså, den her er seriøst prikken over igjen, den er godbiten. Så ikke nok med at jeg plasser ut en Golem, jeg plasser også ut en Lava Hound. Vi tar bare og kjører på. Jeg er supergira, og vi plasser ut en Inferno Tower så de ikke klarer å ta meg ut. Sånn, kjempebra. Nå har jeg lavt batteri, det er ikke bra heller. Men vi tar og plasser ut en Wizard. Skal vi ikke se hva han gjør her nå? Han plasser ut ingenting. Dette ser ut som går ekstremt bra. Han får bare ta og skade tårnet. Kjempebra, ser ut som han har gitt opp. Det er helt greit. For hvis han gjør det, så starter jeg i alle fall med å plasser ut en ballong der. Og det ser ut som om denne fyren her har gitt opp, eller I don't really know, men det er jo helt fint. Vi tar og dominerer i noe sett. Vi tar og vinner kampen her med å bruke dem et utrolig, utrolig dyrt deck i Clash Royale. Og bang! Der vet du, tre hele kroner. Utrolig, utrolig fett altså at vi klarte det. Utrolig nice, good game da den der da. Det er faktisk utrolig morsomt. Så da tar vi også og hopper over til kamp nummer 2. Ok, så jeg føler det allerede i kroppen at det her kommer til å bli en liten utfordring. Han plasserer ut en Prince og en hva heter dere der som er på å swipe rundt, jeg skulle si en Valkyrie. Det er egentlig ganske farlig at du gjør det. Plasser ut en Inferno Tower som forhåpentligvis skulle ta en dragen der, men det gjorde han da selvfølgelig ikke. Men der vet du, der får han gjort det, og han skader, ja han skader ikke så veldig masse, jeg får ta den ut enkelt og greit. Men da, skal vi se, da vil jeg bare få prøve litt push. Starte med Wizard her nå ble det litt spontant det her også, men det går helt fint.
Jeg vil egentlig ha Giant-skeletten, Wizard og så en ballong. Det hadde vært knallbra, for å si det sånn. Men Giant-skeletten, Wizarden, den er ut. Infernotoveret er også ut da. Se der da, Goblin Gang. Det går ikke bra mot mitt, skulle jeg si. Men han fikk det jo til ganske rått da. Gjorde noe med plass under Valkyrie og Valkyrien der. Og nå plasserer jeg selvfølgelig veldig, veldig dårlig en min horde. Det skulle jeg ikke ha gjort, for det er bare waste. For da har jeg selvfølgelig brukt en pilene, og da har han vunnet to eliksir på det der. Ok, jeg må bare seriøst bare skjet over to ganger før jeg virkelig tar og gjør mine handlinger. Men det hadde vært fett da hvis jeg kunne fått en golem. Hvis jeg kunne fått en wizard bak der, eller whatsoever. Nå startet han med en hogrider. Han er veldig, veldig gira på å ta med det, altså. Det er ikke en måte på aller. Han er supergira på å gjøre masse skade. Men det skal han få lov til også. Det er selvfølgelig skal han få lov til det. Men ikke nok med det. Men jeg starter sånn. Pekka. Lava Hound. Den får bare komme seg bortover til tårnet og gjøre skade. Så får jeg nok komme med en Wizard på faren samtidig å plasse ut en skeletten arme. Det er jeg sikker på. Jeg bare venter på han. Venter på han. Ok, plasse ut en Prince. Jeg var sikker på at han kommer til å plasse ut en skeletten arme. Eller en Valkyrie. Der kommer vi å dø. Der kommer han selvfølgelig. Der kommer han. Det var det jeg visste å dø. Men Lava Hounden, skal vi se, får han til å ha gjort en god del skade. Ja, litt rann, jeg fokuserer litt feil da, det som er greia. Fokuserer ikke på det jeg ønsker. Og da går det skjeist, vet du, da går det skjeist. Da går det sånn jeg ikke ønsker det. Så, hva jeg kan gjøre nå, jeg kan ta plass ut en golem her nå, akkurat sånn det her. Og så en minion hall, for han kommer til å plasse ut en skeletten armé en gang til, og det gjør han med akkurat der. Skal vi se, kommer han til å plasse ut pilene og ta ut dem her, eller kommer dragen til å gjøre det? Dragen kommer til å gjøre det. Ok, men golemen i alle fall, du gjorde litt rande skade. Ikke noe mye for å si det sånn, men i alle fall litt rande. Og det er 6 sekunder igjen. 15, og jeg har ikke en sjans til å vinne der. Beklager, ikke en sjans på å klare det der heller i det hele tatt. Men, det jeg synes var kjempeartig. Vi gjorde jo for så vidt veldig, veldig bra også. Det vil jeg tørre å påstå. Vi tok faktisk en god del skade. Klarte å ta meg ut ganske enkelt med en brutt skeletten arme. Vi skulle kanskje ha noen piler, eller bare, bare for å ha det, bare for å ta dem ut, så vi kanskje har en bedre sjanse på å vinne. Men det er noe så. Vi tar og åpner kronesista. Får ikke så veldig mye spennende her, annet enn, nei, ikke veldig spennende helt tatt. Og vi kan ta og åpne en liten kjest der, så vi ikke får noe spennende. Så da tar vi og hopper over til det billige dekket som her. Det er på en average elixir kost på 2,4, som er nesten ingen verdens ting. Vi tar og kjører på med to matcher. Let's go! Ok kompis, nå er jeg supergira på å se på hva han her kan da by på, eller hva den her byr på. Nå plasserer det selvfølgelig ikke feil akkurat, men jeg skulle ha ventet med en skelettenarméen der til etterpå, til han der luringen der kommer opp og dø. Til golemen kommer på. Men vi fikk faktisk en god del skade bare av en lille pushe der, som er nydelig. Han bytte pilene, som vil si at nå må jeg bare ta og kjøre på minions og min goblins. Enkelt og greit. Men siden jeg har elixirkoster på 2,4, så er det her bare barnemat da. For å si det sånn, det er jo bare barnemat. Men det som er greia, det er at jeg er litt sånn redd for denne dragen der. For vi har bare en type til air. Og det er det dragen, og så fort den da fokuserer på tårnet mitt, så kan jeg da kjøre på med minions. Noe sånn her, og så er det der. Åh, ok, han plasserer ut selvfølgelig en wizard akkurat i tiden når jeg har brukt alt det der. Ja da. Men en liten push med Goblin Barrier og Hogrider, det kan jeg muligens få til. Så, skal vi se her nå, sånn. Fokusere på noe annet, du kompis, fokusere på noe annet. Plasserer selvfølgelig litt for sent. Typisk meg. Men får jeg lille pushet her nå, så blir jeg supergrad. Han bytte 8, han kan ikke ha så veldig masse HP igjen, eller skulle du si HP. Kan ikke ha så veldig mye elixir igjen. Skal du to ganger, så blir jeg fornøyd. Skal du en gang, forstår vi greit det også. Kjører på med goblins bak der. Jeg er redd for han kommer til å plasser ut en wizard etterpå her nå. Men det får vi noen ta skje på. Han plasser selvfølgelig en hex, og da blir det selvfølgelig mye mer utfordrende til meg, for å si det sånn. Men jeg prøver å passe det. Kjører på med en skelettenarme. Plasser ut skelettens over der. Skal vi se, får han til å skade. Nei, ikke noe mye skade her, nei. Hvor er skaden, sier jeg bare. Hvor er skaden? Nå har jeg ikke så fokusere bare på tårnet der også. Kom igjen nå. Åh, nydelig. Fikk i alle fall ut hexa der på tide. Eller i tide. Kjempebra. Sånn. Der, Golden Barrier. Opp dit. Får vi til å ta ut det nå. Han frøs med han. Han frøs, nei. Det var ikke en måte på. Han frøs med han. Han frøs med. Nei, det der var litt skuffende egentlig. Det der følte jeg meg at jeg var litt skuffet. Uff da, nå ble jeg litt skuffet her da. Men, jeg får den ut. Selvfølgelig gjør jeg det. Jeg kjører på med Golden Barrier på venstre siden.
Og så plasser jeg ut skelettens der og minions der. Skal vi se om vi får tatt ut den Inferno-dragen her da, for den er ille, ass. Den er ille. Den liker jeg i det hele tatt. Kom igjen da, kom igjen da. Åh, det er så nærme. Men jeg får ikke gjort noe skade i alle fall på tårnet mitt. Vi har fått ut tårnet. Utrolig, utrolig bra. Jeg plasser selvfølgelig ut golemen allerede nå. Det er greit, jeg prøver å pushe på med en eneste gang. Jeg skal ikke klare det. Vi får totaksa, får totaksa. Akkurat ikke. Oi, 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 se her da. Se her da, fy flate. Ja da, nå vet du, nå slit Fredrik, vet du, nå slit Fredrik. Fredrik slit, Fredrik slit, Fredrik slit. Dette går ikke, dette går ikke. Hva skal jeg plasse ut? Jeg bare plasser ut i Villensky. I don't give a shit, egentlig. Jeg driter, jeg klarer å plasse ut, jeg driter, jeg driter, jeg bare plasser ut, jeg bare plasser ut, jeg hadde en sjans, jeg hadde en sjans, jeg ble dominert, nei, jeg ble dominert, jeg ble dominert, og der kommer jeg, vet du, med fullsitt. Å, fy flate, jeg må virkelig ha en form for noe sap, eller noe piler, eller whatsoever, det går liksom ikke det her, altså, jeg må ha det. Skal vi se nå, vi kan ta og sende et billig deck, så skal vi ta og bruke sap i stedet for strength. Ok, så da kjører vi på med den siste matchen. Utrolig spent på hvordan den kommer til å gå. Venter jeg på en opponent nå, og så er vi tilbake når vi er in-game. Å, fy flate, jeg begynner nesten å bli sliten her liksom på dere her. Ok, han plasser en Gore Bearer, han kommer til å gjøre litt av det samme som jeg gjør. Muligens, starter i hvert fall med der, skelettens Gore Bearer selv. Starter med Ice Spirit, forhåpentligvis går det bra. Og så gjør han selvfølgelig der, for bare gjort sånn der, så blir jeg veldig, veldig glad. Og sånn der. Så får vi ut av mastene, sier jeg. Så får vi ut av mastene. Herlig, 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 herlig. Oi, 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 oi. Bare ta ut alt utenom min horde, du kompis. Eller min armé, for å si det sånn. Bare gjør det. Får du bare ett slag på den? Ja, det gjorde du. Nydelig. Nydelig, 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 nydelig. Ok, men jeg har lyst til å prøve å lande opp en liten push med Hog Rideren og Goblin Bearer. Det er den som jeg tror jeg har mest sjanse på. Men hvis jeg nå tar og starter og gjør... Skal vi se her nå? Hvis jeg starter... Sånn som det her, med en Ice Spirit. Der, og så Hog Rideren. Så får jeg muligens pusha, og Goblin Bearer etter det. Så får jeg nok en fin push. Ah, skal jeg ha brukt den der i stedet for på Inferno-tårnet. Ok, ja ja, gjort det gjort nå. Ikke så veldig mye jeg kan forandre på. Pushet var et greit forsøk, det var det. Han brukte veldig mye leksir på det der nå. Kanskje jeg var dum for han, kanskje ikke. Jeg kjører i alle fall på med så mange horder og så mye som jeg overhovedet klarer. Se der, ja. Han har en god del kort, altså, som ikke krever så veldig mye eliksir. Og det er jo forståelig ganske greit å skje også. Ok, så vi skal starte progresjonen her ganske bra egentlig. Jeg skal ta fyr av zappen her nå, og så skal vi gjøre litt annet skade. Vi har faktisk tatt mer HP fra han. Og det er litt kult å skje, det er faktisk veldig, veldig tøft å skje også. Sånn, der. Jeg får bare ta og kjøre på dem, altså. For nå gjør jeg mitt eget, skal du si. Der, nydelig. Nå er det han som har tatt mest HP, men det går fint, for nå har han byttet opp skritten av armen sin, eller han ikke, eller så hadde han en ny, en I don't really care. Gjør skade der, kompis. Jeg distraherer deg. Så gjør jeg bare sånn. Enkelt og greit. Får vi til å ta ut mye skade. 400 HP igjen. 300. 386, nærmere 400, kanskje, kan vi egentlig ta og si. Dette er spennende også, dette er superspennende, og der kommer han selvfølgelig ut med dem. Og det er ikke en måte på, det er ikke en måte på. Det er ikke en måte på. Og får ned tårnet, han får akkurat ikke ned tårnet. Han får ikke ned tårnet, men han selvfølgelig avslutter med en fireball. Fy flate! Han der hadde spart den lenge, altså. Han hadde spart den fireballen der skikkelig lenge. Han hadde ikke brukt den en eneste gang i hele matchen der. Så fy flate, bra spilt der, kompis. Nå har jeg litt batteri på telefonen igjen. Så da vil jeg si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så ta og husk å legge ned en tommel opp, gjerne legge ned en kommentar, og ta og husk å abonnere på kanalen hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ta og legge meg til på Facebook, du får ta og legge meg til på Instagram, du får ta og også legge meg til på Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.